Bortsett fra at det, jeg har jo ikke noen sånn familiemiddag egentlig, hvor det kommer sånne tunge politiske diskusjoner, og da tenkte jeg et par ting jeg må ta på, bare kjapt innom det. Sånn Israel og Palestina, mine foreldre har aldri vært, pappa er veldig god på historie og politikk og alt mulig sånt, aldri snakket noe om den konflikten her, og på skolen gjorde vi det nesten aldri. Så kom jeg ut i et, skal vi si, unge sånn videregående 20-årsliv, kommer inn i NRK, ikke sant? Mm. Og da, så plutselig der er det sånn, forstår jeg at alle har et synspunkt, eller standpunkt i Israel og Palestina, og jeg vet veldig lite om hele, altså historikken, konflikten, noen ting, og jeg blir så overrasket hvor, hvor allmenn den konflikten er der ute i det norske, av alle diskusjoner om ting vi ikke har peiling på, så er liksom Israel og Palestina noe virkelig alle følte som et, på en tid der at alle visste hva det gikk i og hvem det var, og jeg bare sånn, jeg ble så utrolig tatt på senga at akkurat som du har vært borte noen år, og så er det noen, har alle fått med seg noe som du ikke har fått med deg. Det var en veldig sprø opplevelse. Absolutt, og det er liksom, Israel er jo et av de store paradoksene i norsk politikk, for man skulle jo tro at Israel lå et eller annet sted i Telemark, som vi snakker om det. Ja, det er helt vilt. Men så som var en kollega av meg som skrev en fantastisk doktoravhandling om fotballrivalisering, hvor han da hadde et utrolig morsom kapittel om en kamp på Ibrox i Glasgow, der Rangers-fansen møter opp med israelske flagg, og hvor Celtic-fansen møter opp med palestinske flagg. Yes. Og ingen av disse fansene ville være i stand til å finne Midtøsten på kartet, sannsynligvis. Og så visste ikke at det var mange jøder blant de protestantiske fansene til Rangers, eller muslimer blant katolikkene til Rangers. Nei, til Celtic. Men poenget han kom frem til er at dette er symboler. Altså at jeg veiver det på det israelske flagget for å vise deg at det finnes folk som meg som skyter sånne jævler som deg. Mm. Dette her, jeg svøper meg i, det er nesten som tatueringer, ikke sant? Mm. At du tar tatueringer, det er jo ikke en person som serverer deg kaffe i Oslo uten å ha tatueringer på hele armen. Og de ønsker da å signalisere, eller få litt av den makten som du assosierer med. Hvem er det som har sånne tatueringer? Og det er Hells Angels, og det er folk som har sona i fengsel. Ikke sant? Det er tøffingene. Mm. Jeg er også en tøffing. Mm-hmm. Derfor veier jeg med israelske flagget, eller derfor veier jeg med det palestinske flagget, fordi at disse folk er villige til å gå lengre. Jeg er på lag med de folka, ikke sant? Mm. Og jeg tror at det er et element av det i den norske debatten også, at det er en sånn surrogat-greie. Fordi fanken har vært i Israel, liksom. De må ærlig si liksom, at etter å ha vært der i to uker og har reist hele landet rundt og fått hele Israels historie og sett hvordan de behandlet palestinerne og snakket med palestinerne og hele den smøla der, som ærlig innrømmer at da jeg gikk på flyet, så tenkte jeg i mitt stille sinn, dere fortjener hverandre.